God dag alle sammen. I dag tenkte jeg å kjøre på en liten omvisning, for dere som kanskje har lyst til å bli med og seile med oss videre. Så jeg kan jo vise skuta dere først da. Ser vi. Hei Daniel. Hyggelig at du ser på. Jeg skal bare tusle bort til landgangen her. Tar vi oss en tur ombord. Hei alle sammen! Hei! Hei Maria! Så da var vi ombord. Tikketavla vår. Det tikker vi oss alltid inn når vi skal ombord og titte litt. Så skal vi se. Da snur jeg kamera. Så tar vi oss en tur opp på bakken. Nøtter. Det er navnet på det dekket som er lengst forut. Og som medseiler så får du stå her, holde utkikk. Da står man her en time, uansett vær og vind, og uansett om det er midt på dagen i sola, sånn som i dag, eller midt på i svarte natta. Så bruker man en bjelle her da, så hvis jeg ser noe til styrbord, så plinger jeg litt da. Så, da tar jeg en tur videre nedover. Til båtdekk. Her er også et dekk vi kaller for søndekk. Her kan du ligge og solbade og kose deg. Så når vi nærmer oss litt lenger syd i høst, så blir det fint. Skal vi se. Der har vi alle gårdinger å gitt av da, hele veien. Som du også er med og halve i, hvis ikke så greier vi ikke å sette noen seil alene. Nå tenkte jeg å gå ned, og ned på banner. Skal vi se hvor folk lever hen. Der bor elevene og medseilere. Kanskje ikke sammen. Nå kan vi ta en titt her. Hei Emil! Hei hei! Da er vi kokken vår. Hei. Liten titt inn i byssa der da. Skal vi se. Jonas eventyr. Så her nede er det medseilerne sover. Da kan man velge da, mellom fast køye, som er her oppe. Og her nede. Da får man da et lite skap. Med plass til dine private eiendeler. Hvis dere ser litt lenger opp her, så har vi også nummer på disse krokene her, og der henger vi hengekøyene våre. Jeg har selv bodd her nede i 8 måneder, og jeg anbefaler dere å sove i hengekøyet hvis dere blir med. Det er mye bedre enn fast køye. Skal vi se litt her da. Yes. Da går vi videre inn i akterskipet. Her er det alle kokkene lever. Eller bor, som dere ser her. Litt vanskelig å se. Første kokk. Så sover sturten borti der og... Litt sånn. Skal vi se. Nå tar vi oss en tur opp da. Kan vi gå opp i bestikket. Den samme turen jeg har gått nå, det er også en del av brandrunden, som også er en av de tre postene som medseilerne er med på å gjøre for oss. Eller med oss da. Hei Martin! Hei Evan! Går det fint? Det går veldig bra. Så bra. Er det god stemning da? Her er det ikke så mye sol, alle bjørne. Hei! Men det er god temperatur, vi koser oss. Så her inne er det vi rett og slett styrer skuta trygt frem og tilbake hvor enn vi nå skal ferdes. Så. Ha det bra. Yes. Da har vi den siste posten.
Da har vi altså utkikk, brandrunde, og sist men ikke minst, rorvakt. Det kanskje den viktigste, det ikke det? Vi må kunne komme oss fra A til B også, og seile riktig kurs. Så da tar vi en liten kjapp tur ned på Stordek her igjen, så kan dere få se skuta fra mitt perspektiv akkurat nå. Det ganske så vakker, ser du. Vi ser for oss da at vi har fulle seil og seiler. Åh, yes. Da takker jeg for at dere følte med, og da ses vi kanskje på tur da. Og sjekk ut hjemmesiden der, www.radic.no. Ha det bra!